Ja, men du, bedre enn her litt utrekkulert og selv om du får beskjed om. Jeg klarer å vaske meg i kroppen. Det var veldig fint om du kunne satt og vaske meg i mellom her. Og bare, det klarer du fint selv. Hår til Martine er borte. Vitenskaps-TV, ikke noe annet. Hæ? Og så er jeg på den, eller jeg spiser den. Lett ut håret ditt? Ja. Det blir ikke dritkult. Men kan du bare gjøre meg selv, kan du bare ta en blåse. Ja, du skal ikke være med på bildet da, vet du. Ta-da! Er du fornøyd? Ja. Det er bra. Du er flink, kanskje. Ja, da. Se på meg.